Jeg hater menneskene, ene og alene fordi de finnes til, og misunner dem intenst når jeg ser dem bevege seg i sitt eget land. Inni min isblokk sitter jeg, galningen, og fører nøyaktige opptegnelser over alle fiendtlige handlinger som menneskene retter nettopp mot meg. Og i hevnens mørke rom vokser det frem en verdenshersker. Elgar Johnsen. En blendende stråle skrånet inn mellom trærne. Sjokket fikk han til å bråstanse. Han var uforberedt. Hadde gått fra køya, langsomt gjennom det dunkle huset, ennå halvveis i søvne, ut på trappehella. Og så traff solen. Den stakk som en syl i øynene. Brått løftet han hendene til ansiktet, men lyset fortsatte videre innover, trengte seg vei gjennom brusk og bein, rett inn i skallens mørke. Alt ble skingrende hvitt der inne. Tankene for til alle kanter, sprengt til atomer. Han ville skrike høyt, men han skrek aldri. Det var under hans ferdighet. I stedet bet han tennene sammen og sto så stille han kunne på trappa. Noe var i ferd med å skje. Hodehuden begynte å stramme. Han kjente det som en økende prikking. Skjelvende ble han stående med hendene til hodet. Han kjente at øynene ble trukket til sidene. Neseborene viet seg ut og ble store som nøkkelhull. Han ynket seg svakt, forsøkte å holde igjen, men kunne ikke stanse de voldsomme kreftene. Langsomt ble trekkene hans visket ut. Tilbake var bare en naken skalle, trukket med hvit, gjennomsiktig hud. Han kjempet febrilsk og stønnet lavt, forsøkte å kjenne på sitt eget ansikt, om det fortsatt var der. Nesa var blitt bløt og ekkel. Han trakk til seg hånda. Hadde ødelagt det lille som var igjen, kjente tydelig at den gled utover og mistet fasongen som en råtten plomme. Så slapp det plutselig. Han pustet forsiktig, kjente at fjeset gled på plass igjen. Han blunket noen ganger, åpnet og lukket munnen, men idet han ville gå inn igjen, stakk det til i brystkassa hans. De skarpe klørne til et udyr han ikke kunne se. Han krøkte seg sammen, la armene om seg selv for å motvirke kraften som trakk i brystskinnet hans, strammere og strammere. Brystvortene forsvant og ble borte i armhulene. Huden på den bare overkroppen ble tynnere, årene sto ut som knudrete kabler, pulserende av svart blod. Han sto nesten dobbelt og kjente at det kom, at han ikke lenger kunne hindre det.